Nei, hva er det for noe her det går i da? Jay Suma Saidin Dure, en mulig norsk medaljekandidat. Jeg ikke her for å tulle, hvertfall. Humørfylt som alltid, men skeptisk med tanke på vindforholdene i London. Men hele England da, så er det bare mordvind. Han har et kjempepotensial, han en stor sprinter, så hans utfordring å få huet på plass. Yes, mister. Jeg har aldri fått meg sånn i et mesterskap og sånn, så vi får se denne gangen. Men hvem er det du frykter mest? Ingen. Selv ikke titelforsvarer Usain Bolt. Du da? Ja? Hvem da? Si en bare, så skal jeg banke han. London-vinden, klarer du å slå den?